Hei, jeg heter Wenche Kømming og bor her på Sortland. Der har vi bodd i 10-12 siste årene. Og i alle de årene har jeg vært med i Folkeaksjonen Oljefritt Lofoten, Vesterålen og Senja. Før bodde vi på Finnsnes, og der var jeg med og etablerte Senja-delen av LoVC. Og etter vi flyttet tilbake hit, så har jeg vært aktiv i Folkeaksjonen. Både som medlem av styret først, og etterpå det som leder, og etterpå det igjen som leder av Folkeaksjonen. Jeg er pensjonist, og har derfor tid nå på en helt annen måte til å engasjere meg i de tingene som jeg synes er interessant. Og jeg har alltid interessert meg for samfunnet rundt meg. Og deltatt veldig mye også, både politisk og fagforening og i ellers type organisasjoner som Folkeaksjon. Så det sitter liksom i blodet. Så nå når vi vant slaget om Lofoten, Vesterålen og Senja, så engasjerte jeg meg i besteforeldrenes klimaaksjon. Så det er en sak som opptar meg, også fordi at jeg er bestemor og har 5 barnebarn som nå begynner å bli voksen, og så er de som da må slite med de her miljøproblemene som vi har skapt i sitt liv. Hvorfor er jeg opptatt av havet? Det har jeg ikke noe veldig god forklaring på, men jeg tror det har med min oppvekst å gjøre her på Sortland. Jeg er født og oppvokst i gata, der på andre siden av gata, der lå kaier, og der lå fiskebåter, og der var det notgjeller, og der garnene hang. Og faren min jobbet i en butikk som drev med skipshandel. Så at fiskeriene var viktig for Sortland, det har jeg nesten fått inn med morsmelka. Fordi at vi visste at når de fisket godt på yttersiden, og folk på yttersiden hadde penger, så havnet veldig mye av de på Sortland. På butikkene, og folk kjøpte seg biler, og de kunne betale gjeld, og det var gode tider, og folk, kjøpmannsstanden på Sortland var veldig fornøyd. Men det betydde jo også at andre år så kunne det gå veldig skeis hvis det var dårlig lofotfiske, for eksempel. Så betydde det jo at for eksempel skipshandel, der far min jobbet, når de hadde utstyrt båter og proviantert i, og det var dårlige år, så kunne det godt hende at de mistet alle inntektene fra en båt eller flere. Så det med forholdet til havet og til fiskeri, jeg tror det er der det kommer ifra, for jeg har ikke noe i familie som tilsier at jeg skulle være så opptatt av havet. Men jeg har vært det hele tiden. Da Bjørn Kjensli kom til Senja for å starte lokallag. Da var både jeg og mannen min der, og da engasjerte vi oss, tok initiativ og prøvde oss å lage et styre, og det fikk vi til. Så da var organisasjonen etablert. Jeg vet hvorfor vi vant. Og det var fordi at for det første så hadde vi en veldig, veldig god sak. Vi konsentrerte oss om ett område og en sak. Det var Lofoten, Vesterålen og Senja skal være oljefritt, og det er på grunn av fisken. Og vi begrenset oss geografisk til de 3 områdene. Og jeg tror at hvis vi hadde engasjert oss i oljeutvinning generelt, og hadde strekt oss utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja, så hadde vi aldri vunnet en sånn sak. Det var hele tiden fokus på området og årsaken til det. Og Lofoten er jo kjent ikke bare i Norge, men også internasjonalt. Og skreien har status. Så og det at vi klarte å holde det fokus hele tiden. Pluss at vi jobbet veldig mye
med andre organisasjoner og andre grupper, både bedrifter og andre som var opptatt av de samme tingene. At vi fikk et bredt samarbeid der, for eksempel sånn som med Hurtigruta, der lederen av Hurtigruta gikk ut og sa at det var kjempeviktig for turismen. Så vi fikk et fokus som var veldig smalt, og det vet vi at har du et smalt fokus og har gode argumenter, og argumenter som folk kjenner igjen, så når du fram. Det så vi også nå bare her i forrige uke med den aksjonen som var framfor Stortinget og framfor departementene om det samiske og vindmøller. Og vi vet at vindmøller har også vært en sånn enfokussak som gjør at det er lettere for folk å ta stilling til det. Hvis jeg sto på torget der nede og sa, vil du henvende meg til folk? Vil du at de skal bore etter olje utenfor her, Vesterålen? De aller fleste svarte jo nei, det ville de jo selvfølgelig ikke. Så det er noe med å kunne identifisere seg med den saken du jobber med. Det er mye vanskeligere å skal si at folk skal si noe om klima og klimakriser og global oppvarming og om miljø generelt. For det inkluderer så veldig, veldig mye. Og hvis du ikke da klarer å spisse det fram imot bestemte ting innenfor det som folk kan kjenne igjen, så er det vanskeligere å nå fram. Men vi vant den saken, og jeg vil også berømme alle de som har vært med, men kanskje mest i forhold til Arbeiderpartiet, AUF. De sto på den saken i veldig, veldig mange år. Og de fikk mer og mer gjennomslag, og til slutt så vant de igjennom. Og vi visste at når Arbeiderpartiet sa nei til oljeboring her, så var saken vunnet. Det visste vi. De sleit såpass mye med den saken politisk, at jeg tror de var lettet over å få den avgjort. For den ble ikke avgjort før de hadde sagt nei til å åpne her. Derfor vant vi. Det største øyeblikket i den tida jeg var i Folkeaksjonen, det var jo selvfølgelig da vi visste at saken var vunnet. Og da de kom ut folk fra Arbeiderpartiet sitt landsmøte som ropte og fortalte gledesstrålende at nå hadde Arbeiderpartiet med kjempestort flertall sagt at det ikke skulle åpnes opp for oljeleting i Lofoten, Vesterålen og Senja. Det var et fantastisk øyeblikk, for da hadde vi kjempet for en sak i mange år, og vi hadde vunnet den. Vi visste vi hadde vunnet den der og da. Det var et fantastisk øyeblikk. Og det var veldig stor jubel. Det var der folk fra Natur og Ungdom, fra ungdomsorganisasjonene, fra politiske grupperinger. Så det var helt fantastisk. Da strålte vi. Hva følte du da? Jeg følte meg kjempeglad. Og at vi hadde vunnet den saken, at vi hadde vunnet en sånn sak, det var jo helt unikt. Faktisk på verdensbasis. At en sånn sak hadde fått et sånt utfall. Ja, å gi råd til andre om hvordan de skal jobbe, det er veldig vanskelig, for det kommer så an på hva slags sak du jobber for. Som jeg sa tidligere, så var det veldig forskjell å jobbe med en så fokusert sak som LoVC i forhold til for eksempel nå med besteforeldrenes klimaaksjon. Så det kommer jo litt an på det, men du må finne fram de tingene som er spesielt. Det som jeg har gjort det er at vi har vært ute, vi har vært og vist oss fram. Vi har hatt stand på torget massevis av ganger. Vi har gjort forskjellige stunt opp gjennom tida. Vi har delt ut varme fiskekaker, og vi har delt ut pepperkakefisker. Og vi har møtt opp alle plasser der vi trodde vi hadde et publikum. Og jeg bruker å si det at når det gjelder å markedsføre den saken som jeg er opptatt av, så pleier jeg å by meg fram til hvem som helst, når som helst.
det er viktig at du prøver å nå ut til grupper som kanskje ikke er i din daglige omgangskrets. Og det prøver vi også, når vi skal stå på stand. Så det er viktig å få forskjellige folk. For folk som tilhører ikke bare meg, eller de 2-3 som står nesten bestandig. Men å få med folk fra andre grupperinger. Det kan være pensjonister, det kan være, vi hadde nå her for en stund siden, en tidligere kommunelege som stod på stand. Det var jo helt fantastisk. Han kjente jo masse folk. Og så må du tenke gjennom også det jeg har gjort mye. Hvordan henvender du deg til folk? For du må få de til å stoppe. Hvis du bare deler ut en løpeseddel, så tar de den kanskje, og så går de. Men hvis du får de til å stoppe, stiller de et spørsmål som gjør at de kanskje må tenke 2 tanker, så er det mye, mye lettere å komme i kontakt og få de inn på saker. Og der har jeg brukt hver eneste gang vi stod på stand, så brukte jeg det sokkelkartet som viser den norske kontinentalsokkelen og forskjellen på å bore etter olje i Norskehavet og utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja. Så man må nesten, vi er jo forskjellige, og jeg har jo min stil, og jeg er kanskje litt mer pågående, andre synes det kan være vanskelig. Men det er viktig at alle typene er, og at folk prøver. Og det har jeg opplevd, at vi har fått folk til å stå på stand som var livredde og trodde de måtte kunne absolutt alt for å kunne stå der. Og det er bare tøv. Når jeg står på stand for besteforeldrene, så sier jeg, fordi at jeg er bekymret for barnebarna mine. Og så kan du ta det derifra. Så vi har også i den tiden, hele tiden mens jeg var aktiv her, så har jeg skrevet leserinnlegg. Vi har hatt veldig lett tilgang til å få ting inn i avisen. Og vi har laget avis til og med, så vi delte ut til alle husstander i området her. Og det var litt av et prosjekt, men det var veldig vellykket. Det var det, og det skal han Kristoffer Ellingsen ha mesteparten av æra for. Det skal han, ja. Så det er å finne noen sånne som gjør at du får oppmerksomhet om saker. Det er viktig, og det kan være veldig forskjellig. En annen måte som jeg har vært opptatt av for å få fram saker, det har vært å komme i forskjellige konstellasjoner der jeg skal prøve å nå fram til folk. Og da vet jeg at hvis jeg stiller opp med PowerPoint og 50 bilder, så er det ikke nødvendigvis det helt store. Så jeg har brukt meg av veldig enkle hjelpemidler, og siden det var næringslivet som er mitt grunnlag, det som skjer i området som er grunnlaget for at jeg engasjerte meg, så det jeg brukte å ta med, det var en boks med Vesterålens fiskeboller. Jeg tok ikke boksen med, men jeg hadde en T-skjorte med boksen på, og jeg brukte den. For her står det, for det første så er det et veldig kjent merke, og uansett hvor jeg kom henne i Norge, så kjente de til Vesterålens fiskeboller. Og de var også med og støttet Folkeaksjonen, og stilte alltid veldig opp og ga hjelp hvis det var noe. Og en av årsakene til at de var så opptatt av det også, det var at de drev og markedsførte seg i Kina akkurat i den tida. Og her står det på denne her fiskebollboksen at fiskebollene er laget av fersk hyse og torsk fanget i rent, kaldt hav på fiskefeltene utenfor Vesterålen. Og det var viktig for meg å få fram, at her var det snakk om næringslivet i Vesterålen. Og det å kunne argumentere rundt næringslivsutvikling ved hjelp av den fiskebollen var mye mer effektivt enn om jeg hadde brukt bilder av andre ting. Jeg har et forhold til den. Den er laget på Sortland, ikke sant? Så den var i sjela mi når jeg skulle markedsføre de tingene der. Så det er en annen ting som jeg passet meg veldig for, selv om jeg ikke egentlig likte å gjøre det, det var at jeg ikke framstod som miljøaktivist. For Lofoten, Vesterålen og Senja har jo også med annen type enn fisk å gjøre. Det har jo med fugler, og det har med andre typer liv. Men jeg visste
og hadde opplevd at når du sier at du er miljøaktivist, så blir du sett på en spesiell sidelinje. De som skal ha Nord-Norge til å være et naturreservat, ikke sant, at du får hele den der. Så jeg var veldig bevisst på å si hele tiden at det som var viktig, jeg var næringslivsaktivist og ikke naturverner, for å si det sånn, hvis du skal bruke selve miljøaspektet. Du så med en gang, særlig hvis du hadde med en gruppe med mange mannfolk i, og det hadde jeg ofte når jeg var rundt på forskjellige organisasjoner. Så du bare hvor blikket sklei unna når du begynte å snakke miljø. Der var damen mye mer opptatt av det. Men for meg var det viktig at det fokuset var på næringslivet. Og at jeg brukte kanskje litt utradisjonelle virkemidler for å få fokus på det. At de hørte på hva jeg sa, og ikke bare så på bildene hvis jeg hadde hatt masse bilder på en penn. Så det var artig å oppleve, og jeg fikk mye god tilbakemelding på det også. At du så på oss når du pratet. Det var ikke sånn at du så på skjermen. Og det tror jeg er noe med måten du henvender deg til folk på. At du når fram til dem med å være litt mer direkte. Og fortelle i stedet for å sitere. Dette kartet, det har jeg dratt med meg i alle de år jeg har vært aktiv i Folkeaksjonen, Oljefri Lofoten, Vesterålen og Senja. Det er kart av kontinentalsokkelen utenfor hele Norge, men spesielt påpekt utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja. Dette har fungert kjempebra, for du trenger ikke egentlig å forklare så veldig mye. Du kan peke, og så ser folk det. Blant annet så er det 3 forskjellige statsministre som har påstått at det går helt fint å bore etter olje her utfor, fordi at det har gått så bra i Nordsjøen. Og i Nordsjøen så har du altså hele det området her, mellom Skottland og Norge omtrent. Du har oljeboring her, der har du også et litt mer større område. Men når du kommer opp hit, så går du ned til flere tusen meter. Og det betyr at det er snakk om sameksistens, det kommer til å gå bra. Det er forskjell å ha sameksistens i Nordsjøen og på å ha det på den smale stripa her, med oljeboring og fiskeriene, for det har vært hevdet som argument. Og når du da viste folk det her kartet og sa, hvordan tror dere det vil være? Er det samme å ha oljeboring her som akkurat på den smale sokkelen der? Så er det sånn, du trenger ikke å vite noe om du ser det med en gang, at det her går ikke. En annen ting er jo forurensning, ikke sant? Får du oljesøl? Får du oljesøl her, så har du muligheten til å samle opp på en helt annen måte enn du har her. Og jeg pleier å si det sånn, at olja er i fjæra før du har fått oljevernberedskapen ut av lagrene sine. Skjer det noe her, så går det rett inn med en gang. Og derfor så har dette kartet vært så kjempebra å bruke for å vise kontrasten imellom, og hvorfor Lofoten, Vesterålen og Senja er så spesielt. Når du har de absolutt største fiskefeltene her utfor, og så skal du ha oljeplattformer plassert imellom sjarkene. Det går ikke det, det ser alle. Du trenger ikke å debattere eller å forklare i timesvis for å få de til å skjønne det. Så det har vært hovedhjelpemiddelet mitt, og det beste hjelpemiddelet jeg hadde i hele kampen for et oljefritt Lofoten, Vesterålen og Senja. Og jeg er ennå veldig glad i det.